Takk til representanten Hallem for at han tar opp et spørsmål som jeg vet at mange nordtrøndere er opptatt av. En del av gjenstandsmaterialet som er funnet i Nord-Trøndelag finnes på museum utenfor vårt fylke og sågar utenfor vårt land. Derfor er gjenstandene ikke lett tilgjengelig for Nord-Trønderen eller museene i fylket. Selv om det meste nå da er tilgjengelig på nett i databaser. Utfordringene til museene er spesielt knyttet til lån av gjenstandene som har svært høy verdi eller å få tilbakelevert gjenstandene funnet i fylket. Den nærmeste institusjonen som har ansvar for utgraving, konservering og magasinering av arkeologiske gjenstander er NTNU, Vitenskapsmuseet i Trondheim. Etter at fornminneloven ble vedtatt i 1905 har landsdelsmuseet som Vitenskapsmuseet hatt ansvaret for gjenstandene fra før 1537 som blir tilfeldig funnet. I dag er dette nedfelt i kulturminnelovens paragraf 12 med forskrift om ansvarsfordeling. En ambisjon om å få tilbake gjenstandene fra Oslo eller utlandet på permanent basis til Nord-Trøndelag krever egnet lokaler og kompetanse på drift av magasiner og konservering av gjenstandene. Fylkestinget vedtok i sak 31 2006 å kjøpe den gamle planteskolen på Stiklestad og inngikk en avtale med Stiklestad Nasjonale Kultursenter om kjøp og drift av et felles magasin for hele fylket. Planen om planteskolen som museumsdeponi kan ses i sammenheng med et magasin for arkeologiske gjenstander. Utstillingen Dalheimsfunnet på Amfi på Steinkjer i høst ble en suksess som jeg er veldig glad for at vi var med å realisere. Den viser at det er mulig å lage en utstilling som kan få høye besøkstall. Hele 27 000 personer var og så på den, men også det at gjenstandene kan lånes ut. Dette bekreftet at selve gjenstandene, og ikke bare et bilde av dem, gir en særegen opplevelse og er av stor interesse for Nord-Trønderen. Samarbeidet med Vitenskapsmuseet og Kulturhistorisk museum i Oslo om utlån fungerer godt. De fleste museene har utlånsordninger mot dekning av kostnader for kortere eller lengre tidsrom, alt etter gjenstandens tilstand, behov for oppbevaring og konservering. Det som var krevende var utlånet av selve Dalheimsteina, en gjenstand av særlig høy verdi. Kravene til sikkerhet, forsikringer, selve utstillingslokalet og det byggtekniske var så høy at vi fikk lov spenna i kun én dag. Målet må være å få til aktuelle og interessante utstillinger som Nord-Trønderen kan besøke i sitt hjemfylke. Spørsmålet er da om en tilbakelevering av gjenstandsmaterialet til Nord-Trøndelag er nødvendig, eller kan mer bruk av utlån fra de etablerte institusjonene gi like gode utstillinger. Umiddelbart så tenker jeg at målet for Nord-Trøndelag bør være å ha utstillingslokale som tilfredsstiller de høye kravene til midlertidig utlån, kjennskap til interessant gjenstandsmateriale i de ulike samlingene og muligheter for samarbeid om produksjoner av utstillinger, tilgang på nødvendig kompetanse i forbindelse med utstillingene, godt innarbeidt praksis for utlån som sikrer at museene i Nord-Trøndelag får lån gjenstandene, også dem med særskilt høy verdi. Det er nærliggende å se nærmere på disse spørsmålene i lag med de to konsoliderte museene våre og Vitenskapsmuseet. Jeg mener derfor at vi kan opprette et forprosjekt tilnærmet som beskrevet av Hallem. Det kan også være aktuelt å samarbeide med Sør-Trøndelag fylkeskommune og Norsk kulturråd, som har nasjonalt faglig ansvar